Ja, jeg heter Sigve Knutsson. På denne utstillingen her så er det veldig mange forskjellige materialer, og det er litt sånn essensen av det jeg driver med er egentlig at jeg driver og skifter veldig mellom forskjellige materialer og forskjellige metoder, og prøver egentlig ikke å bli ekspert på ett materiale, sånn som kanskje mange ofte gjør. Men i stedet for bare å prøve å utforske hele tiden nye muligheter. Det er egentlig det som er motiverende for meg, å liksom finne noe nytt, da. Finne noe som i hvert fall er nytt for meg. Sånn som på veggen her, så er det masse sandstøpt keramikk. Og det er en ganske sånn intuitiv prosess, hvor du egentlig bare graver ut i en sånn spesialsand. Så graver du ut en form, og så støper du, eller du heller flytende leire ned i den formen du på en måte har gravd ut. Og så brenner du den veldig høyt, 1250 grader. Så det har resultert i mange nesten som tegninger eller verktøy. Det kan se ut som noen har funksjon av og til, eller at det skal etterligne funksjonelle gjenstander, men det meste er jo bare intuitive streker i sanda, da. Jeg har en helt klar fascinasjon av sånn tidlige, primitive redskaper og sånne pilspisser som er lagd ut av stein og sånne ting. Men dette er på en måte... La meg ikke inspirere av det, og dette er ikke direkte inspirert av den type ting. Jeg tenker jo litt som disse folka som lagde de første... Altså tidlige mennesker da, som lagde de første redskapene. Og verktøy og liksom kopper og sånne ting, at de prøver å rekonstruere den der følelsen av å sette meg litt inn i hvordan det må være å på en måte oppdage en funksjon. Og foran der så er det en steinskulptur som på en måte er det er første gang jeg jobber med stein, som var ganske utfordrende og tungt materiale å jobbe med. Men det er jo det som er litt gøy, da, at man kan liksom skifte. Leire er veldig enkelt å jobbe med, hvor liksom, hvert en, du kan bare dra en finger over, så lager du en form. Mens her må det masse krefter til for å forme. Men det er gøy å liksom, oppleve de forskjellene. Inne i på en måte, hovedrommet her, så ser du to treskulpturer, og en aluminiumskulptur og et stort teppe. Som jeg har lagd. Teppet er lagd med en sånn hånd, altså en slags pistol som skyter inn tråd inn i et lerret som er spent opp. Og det er veldig gøy, for du kan bare leke deg og lage forskjellige linjer. Så det tok ganske lang tid å lage det teppet. Det tok en måned, så derfor var det viktig for meg at prosessen var ganske åpen, at jeg ikke visste hva det skulle bli. Jeg hadde ikke liksom på forhånd bestemt meg for at det var akkurat sånn det skulle bli. Så det du ser er egentlig bare masse små tegninger. Og så er det på en måte fylt inn med hvit tekstil etterpå. Så alle fargene er på en måte linjer og tegninger som jeg har lagd med denne tekstilpistolen. Og aluminiumsskulpturene er... Altså, egentlig så er det tenkt litt som plinter eller podiumer. Og ofte i sånn kunstsetting så putter man jo da en veldig sånn verdifull gjenstand opp på toppen av det. Mens her er det mer sånn at plintene har blitt til en skulptur i seg selv, da. Så de jobber jo egentlig litt med det der funksjonelle. Det å putte noe, altså et redskap på, som du kan displaye noe opp på toppen, da. Og det samme gjør egentlig de vegghengte aluminiumshyllene der. For det er tenkt som en slags hyller. Hvor du også putter noe som er til å putte noe på, da. Aluminiumskulpturene er lagd med å hamre ut. Du kjøper på en måte plater i aluminium, og så bruker du en lufthammer til å hamre ut de forskjellige konkavitetene og konvekse flatene. Og det blir jo også litt som et puslespill hvor du må tilpasse hver enkelt del, for hvis du ser nærmere, så ser du alle de små delene det er bygd opp sammen, som til sammen gir den formen. Ja, det var det spørsmålet jeg hadde. Ja, så bra. Det var hyggelig.